Da står vi her i Stjørdalselva. Norske lakseelver er 30 år i år. Jeg står her sammen med Gunnar Daniel Fordal, som er leder av forvaltningslaget i Stjørdal. Vi har valgt å markere 30-årsjubileet med å sette fokus på de nasjonale laksevassdragene våre. Og vi ønsker at dette verneregimet skal håndheves mye strengere enn det man har gjort hittil. Det er store problemer med veiinngrep og med kraftverk i mange av de nasjonale vassdragene våre. Så vi har en appell til politikerne i år, og det er å virkelig ta dette verneregimet på alvor.